Jeg bare sier det. Spillet, dere kan bytte når dere vil. Men spillet skal ut på midten. Og spillet skal ut, og spillet skal inn. Dere bare gjør det akkurat når det passer dere. Men ikke si fra til meg. Tipper! Se til lukene! Si bra, Eda! Nei, Thea! Ja, men altså, det var Thea, Eda. Vi skal fra nå ut! Ja, bra! Kom igjen! Kom igjen, Joppe! Ja, Andrea, vi er der!
Susanne! Ja, det får jeg sånn! Ja, det får jeg sånn! Bra! Silje! Silje! Thank you.
Julie! Hvor mål, Julie? Er det bra? Ja, sentralt bak. Dere to, helt alene. Og hvis en går ut, så må en holde en, og så veksler det, ikke sant? Tenk trekspill. Tenk alltid. Når den ene går ut, så går den bak. Sånn. Den går ut der, skal den inn der. Men da må den også ned. De som er på midtbanen nå, nå blir det tre på midten, så at vi kanskje får litt mer trøkk fram. Vi prøver det. Nå har vi ikke motvind, da. Nila på høyre. Kan jeg også spille? Nei, du må vel Hedda inn. Hedda på siden. Ja. Elida, der. Venstre. Og jeg. Ja, var det du, var det Trond som var på siden? Nei. Jeg var på siden. Men hvem er du? Nei, Andrea var på siden. Da går Susanne opp der. Ja, da går vi på banen. Så kjører vi fra start på. Ok? Ok. Ja. Vi starter med banen, dere. Bra! Kom igjen, Lennaker! Kom igjen, Susann! Lenger frem, Elida, oppi den røde! Oppi den røde! Kom igjen!
Karim og Nora, dere må presse ut der. Elida, kom og hjelp til. Nora, hun henger han hele tiden, hun gjør det samme hele tiden. Vent. Nina, kom igjen. Kom igjen, dere! Det er bra! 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 Bra!
Kom igjen, Julie! Kjør! Kom igjen, Julie! Presse på! Gå i ballen! I ballen! Kom igjen! Hjelp deg hjem! Bra, Mari! En. Kjør! Bra! Bra, Maria! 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 Bra, Maria!
Nå sparker hun det langt og gav av ballet. Ja, greit. Midtbane, vi må komme inn der. Ja, bra, Nora. Du og eller Amalie må ned. Nei, Maria må ned. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen, Susanne!
Bra, Nora! Baller når de kommer. Sånn som den må du hjelpe til. Dårlig eksempel. Kom igjen! Kom igjen, Karim! Julie, si fra! Ja, bra, Karim! Nå må vi hjelpe forsvaret i midten! Kom igjen! Julie, siste nå! Kom igjen, Julie! Kom igjen, Andrea! Kliv dere, Andrea! Kliv dere! Se på Maria! Bra! Bra!
Sille! Der! Et spark nå ut, innkast ut og utstikker. Nei! Hipper! Vi håper sånn der det går ut kurs med Amalie. Han reser på streken, men det er med sånn feltarbeid. Kom igjen! Bra! Bra! Det holder en god sikker på deg. Thank you.